Tvedte. Men Roy jobber som senioringeniør i IKT-avdelingen på OsloMet. Og Roy har 28 års erfaring med Linux og 20 pluss års erfaring med Linux-drift. Roy har drivet også litt med foto. Han har 3-4 utstillinger hvor han har stilt konsertportretter. Og så han veldig glad i datalagring. Og så han hobbyornitolog og hobbyetymolog og som man kaller det, omni-nerd, altså han nørd på mange ting. Så liker han veldig godt å lese dikt, men han skriver det ikke. Så han da en ivrig diktrecitant, som han kaller det. Da skal vi gå igjennom hva RAID og LVM er, hvordan brukes i Linux, hvorfor dette lurt. Vi skal gå igjennom ulike RAID-nivåer. Så kommer vi ut og opprette og utvide da, RAID 1, 5, 6 og 10. Vi skal da lage den logiske volym 11, vi skal lage en volymgruppe VG og fysiske volym PV. Vi skal også flytte data fra et fysisk volym til et nytt. Så lurer jeg på om da vi da kommer... Åja, oh, det dør. Det går bra. Jeg tenkte jeg skulle spørre om noen hadde vært borti en Linux-RAID før, eller LVM-er og sånt. Det i hvert fall flere som har vært borti det før, kult. Vi må se om vi lærer noe nytt. Ja, vi kan jo begynne med å fortelle at RAID det er ikke backup. Det er jo mange som har bit i seg på. Men hovedårsaken til at man får datatap er jo menneskelig feil, og folk sletter ting de ikke skal. Og det er ikke noe RAID løser. Jeg har gjort det selv og begynt å skulle slette noe, og så bare så jeg at jeg var i feil katalog, og selv om jeg har RAID da, så blir de dataene borte, siden jeg har bedt maskinen om det. Andre ting som kan oppstå er en feil på filsystemet, noen stille feil, så hvor en harddisk korrumperes, og så vet man ikke om det, og så det kan for eksempel skyldes dårlig strømforsyning, at man ikke får stabil strøm. Og hvis det begynner å brenne, så hjelper ikke RAID heller som backup. Så hvis man skal ha backup, så bør man helst ta det utenfor hjemme, eller i hvert fall på en annen enhet lokalt ved siden av. Eller oppe i skyen, for eksempel. Da har man backup. Så skal vi gå litt gjennom RAIDets historie. Den kom i 1976. Da ble begrepet RAID først satt i bruk, og den gangen så var forkortelsen da Redundant Array of Inexpensive Disks. Så da kunne man jo muligere bruke rimelige disker da, som hadde like god sikkerhet som dyre disker, men hvis man hadde nok lagring i en sånn klok konfigurasjon. Mens i dag så brukes forkortelsen Redundant Array of Independent Disks, så har vi spekulert om det kan være litt for at de som lager datadisker ikke ønsker at kunden skal henge seg for mye opp i hva diskene koster. Det kan være en forklaring. Så RAID 1, dette er forstått på historien om RAID. RAID 1, eller da speiling, som man kalte det, var første som ble allment anerkjent på 70-tallet. Det var flere, som for eksempel Tandem Nonstop Systems. I 1977 så kom RAID 4 som ble patentert av IBM. I 1986 så kom det en nytt patent på RAID 5 fra IBM. Så rundt årtusenskiftet fikk man RAID 6, som på den tiden var regnet som unødvendig da, på grunn av diskpriser etc. Ja, så var det altså snakk om en patent på RAID 6 også, men den som laget det var også utviklet av Linux-kjernen. Konkluderte med at det i praksis var verdiløst, at sin innholdet var så åpenbart, så derfor ble det ikke det. Så skal vi gå inn på ulike RAID-nivåer, med fordeler i grønn og pluss, og ulemper i rødt minus med ulike RAID-nivåer, så det er det både for de plusser og minuser hvis man ikke kan se farger så godt. Det er jo noe som heter RAID 0, som er strip. Det kalles også for striping. Hei, sånn, der kommer det flere her. Det er godt gjemt. Hei. Ja. Nå setter vi den der. Hei, hei. Hei.
gjennom historien til raid, og så går vi på de forskjellige raid-nivåene nå, til de som kommer nå. Så da har vi altså noe som heter raid 0, som vi også kaller for striping, og da kombinerer man egentlig bare flere disker til en større, som gjør at du får mye høyere IO, spesielt sekvensielt, og du utnytter all plassen. Men det er jo ikke noe ordentlig raid, for det er ikke noe redundant, så hvis etter raid, nei, hvis en disk dør da, så dør jo hele raid og mister all dataen og det som er. Så har man noe som heter raid 1, og såkalt speiling. Da har man to disker for eksempel i et speil, hvor alt skrives parallelt til begge. Da har du en teoretisk dobling av IOPS, fordi det leses fra begge samtidig. Så er det da ulempende med det at det blir et prisspørsmål, fordi man har dobbelt antall disker for å få den lagringsplassen du ønsker. Så har vi noe som heter RAID 2 og 3, som ikke brukes noe spesielt mye i dag, og finnes heller ikke i Linux MD-RAID. Så da henviser jeg til Wikipedia, hvis noen vil se nærmere på det. Så har vi noe som heter RAID 4, som er striping pluss paritet, så den har da en et RAID 0, egentlig, men med en paritetsdisk. Så slik at hvis man kan gjenopprette for paritetsdisken om en eller annen disk ryker, og hvis paritetsdisken har røket, så finnes jo dataene også på de andre diskene. Men noe av problemet er at det blir en flaskehals, for det blir mye, hver gang det skjer en endring, så skal dette skrives og oppdateres i denne paritetsdisken. Ja, derfor kan man med RAID 5, hvor man hadde striping pluss roterende paritet, slik at man da, pariteten ble spredd utover alle diskene i RAID-et. Så da skrives for eksempel data, så paritet, og så videre der. Og det som er fint med det er også at man kan miste en helt vilkårlig disk uten noen problem. Men du kan kun miste én disk da, så derfor så kommer man med RAID 6. Så det er striping pluss dobbelt roterende paritet. Så da har man to pariteter som fordeles over alle diskene. Da kan man miste opp til to disker uten å miste data. Og du får en ekstra sikkerhet, fordi at hvis en disk har røket, og den driver og gjennombygger, og så mister du en til, så har du i hvert fall ekstra redundans der, da. Så har vi noe som heter kombinasjonsraid, eller det som heter nested raid på engelsk. Det finnes veldig mange måter å kombinere disse raid-settene på. For eksempel så vil sjansen for å miste tre disker, for eksempel RAID 6, øke proporsjonalt med antall disker. Så begynner det å bli sånn 10-15 oppover, så begynner det å øke sjansen for det. Så kan man for eksempel stripe speil, hvor man setter opp et RAID 0 i et RAID 1, eller speile stripene på RAID 1 på RAID 0. Men kommer man opp til å dekke de vanligste kombinasjonsraidene. Det første av de er RAID 1 pluss 0, hvor man da kombinerer to RAID 1 til et RAID 0. Da får du høy IOPS og høy sikkerhet, for du kan jo da tåle å miste en disk på hver side av speilet, så du kan miste en på siden her og en der. Dere ser mye så der, ja, fint. Jeg har fått så varmt på skjermen. Men, ja. Så, for ulempen er akkurat som med vanlig RAID 1, at du bare får halvparten av lagringsplassen. Og hvis du mister to disker i samme speil, så dør jo hele RAID-et. Så har vi RAID 10. Det er akkurat som RAID 1-0, men man kan ha for eksempel tre disker da, hvor alt deles på. Så du kan ha antall disker kan deles på annet enn to også, så du kan ha 3, 5, 4 og så videre. Så har vi noe som heter Hard RAID. Det er sånn som på bildet, et lite kontrollkort med mikroprosessor og minne som tar seg fordeling av blokkene. Og fordelen med at det fungerer fint, noe går galt. Men noen av ulempene er at feilskriving av paritetsdata for eksempel kanskje oppdages først når dataene gjenopprettes etter en diskfeil. Og ofte så må også et kontrollkort
erstattes med tilsvarende kort, av og til også samme versjon og firmware versjon, selv om det er kanskje ikke like ofte. Det blir et spørsmål om kostnad igjen nå, fordi når man først skal bytte en kontroller, vil man kanskje ha noe nyere, men så blir man holdt litt tilbake der, fordi man gjerne må ha et tilsvarende kort. Ja. Er ikke den ulempen først da? Er ikke det for hvilket som helst RAID implementasjon? Ikke et software som endrer RAID, fordi der er du ikke avhengig av at du har et kort du må bruke. Men det på feilskrivning og kvalitetsdata, det kan jo være bugs i hvilket som helst RAID. Jo, det kan det kanskje være. Det kan være at det er et poeng at det kan være en ulempe med andre. Det er kanskje et poeng. Ja, samme hvor buggen er, hvis det er i både software og kortet. Ja. Det liker ikke begge deler. Da fucker opp dataen den samme da. Ja. Sånn kan det gå. Opplevd begge deler. Ja, her i hvert fall går vi inn på det som er dette software-raidet som MD-RAID tross alt er. Hvor MD står for Multiple Device. Det er det MD i MD-RAID står for. Den driveren for å drive RAID-et da. MD-driveren, den kom inn i 2001 inn i Linux-kjerna, sammen med MD-ADM, som er det verdt å bruke for å komme inn i det. Mange sånne ferdigbygde NAS-bokser, etc. til hjemmekontor og kontorfellesskap og det som er, kjører ofte sånne ARM-baserte maskiner som har Linux og MD-RAID innebygd. Ja, altså, fordelen med MD-RAID er at det mulig... Mange av de der kjører på gamle kroner også. Det er ikke sant, sånn at noe av problemet med det er at du ikke kanskje kan oppdatere så ofte du kan gjøre på en vanlig PC, så det er fordelen med å kanskje ikke bruke en sånn NAS-boks, ja. Ja, det er firmware og sånt dritt på de der NAS-boksene er jo helt jævlig oppdatert også. Det slipper man heldigvis med å bruke MD-RAID rett på maskinen, hvis du setter opp selv. Så, for da kan man i hvert fall, med et annet MD-RAID, så kan man ha ganske avanserte sånne RAID-løsninger, sånn at du må ha noe sånn dyr maskinvare som disse hardware-raidene, for eksempel. Det er mest sannsynligvis best brukte RAID-løsninger i dag. Men noen av ulempene i seg selv med noen endre er at du ikke har batteri-backup, og at CPU-en må gjøre paritetsgenereringen. Så har vi noe som heter LVM, altså logisk volumbehandler. Det legger du da på toppen. Hmm? Ja, det legger du på toppen. Det legger man på toppen, ja. Men hva du skal ha med batteri-backup på RAID? Det er, ja, hvis strømmen din går i steder hvor du ikke har stabil strømskilling hjemme, for eksempel. Det er jo ingen som varsler strøm for strømgreier hvis det skjer noe hjemme hos deg. Det er ikke pliktig til private. Jeg tror kanskje at når noen snakker, de som er bak, så må vi kanskje gjøre et eller annet for å få det med på tauten, hvis du gjentar det som er spørsmål eller kommentar litt igjen. Kanskje mål igjen. Ja, det var spørsmål langt unna mikrofonen. Det var i hvert fall spørsmål om, skal vi se, nå har jeg... Hvorfor det ikke er hva som er viktig med batteri-backup. På sånne kort så skjer det jo ting i egen RAM på det kortet, så hvis den strømmen går så kan det være data som er i som overføres gjennom RAID-kontrolleren i det strømmen går da, og da forsvinner den dataen, og da får den ikke kopiert det over neste gang maskinen er på, for da er det borte. Så det er vel litt da fordelen med det, eller fordelen med å ha en batteribanker, det kan man jo ha på en server for det. Man kan altså koble den opp på en batteribackup, så man har det likevel, men MDA støtter jo ikke det i utgangspunktet da, ingen sant. Men så kommer vi altså til dette med LVM logisk volumbehandler, hvor man putter opp på toppen av RAID-et. Da har vi noen begreper om LVM. Det PV står for physical volume, eller fysisk volume på norsk. Ja, så det kan være et hardware eller software RAID eller noe annet som presenteres som en blokkenhet, som block device for Linux. Og en slik PV da, lagrer dataen i noe som kalles for physical extents, som typisk er på 4 MB hver, og sånne sekvenser på 4 MB. Så har vi volumgruppe. Den kan man ha en eller flere PV-er i sammen, en gruppe som kan holde på logisk volym. Så legger man da 11, som er et logisk volym, på toppen der, som består av antall extents, som er allokert som en blokkenhet, eksponert apparatisystemet til bruk for å legge et filsystem på eller tilsvarende. Så
det er ikke helt det samme, men et logisk volym blir på en måte som en partisjon, ikke sant? Altså det nærmeste som ligner da. Men det er jo ikke en partisjon sånn sett, men det nærmeste som ligner. Her ser man også lagdelt hvordan dette ser ut, med fysiske volymer som tilhører en volymgruppe, og så har man logiske volym laget fra den volymgruppen. Det fungerer som et RAID 0, de fysiske volymene, da, med mindre man striper en volymgruppe over flere fysiske volym. Så tilsvarer redundans som ende, men brukes en sammenheng bare på toppen ende, og sitt ende ansett som mer stabil. Fordelen forresten med, da, med LVM og logiske volymer, det er at man dynamisk kan endre størrelsen, man kan bare legge til mer fysisk volym ved behov, for eksempel. Så er det litt teoretisk sett litt mer overhead og forsinkelse enn ren ende hvis du hadde kjørt rett på, men fordelen er at du slipper å måtte kopiere ting over på den nye disken og den nedetid og det som er, og hvis du skal ha en større disk senere, så kan du bare legge på flere etter hvert. Så det er mye fleksibelt. Så har vi valg av filsystemer. Så på Linux kan man velge mellom mange forskjellige filsystemer, så har alle da sine styrker og svakheter. Og eksempler på disse er sikkert som noen kjenner til ext4 og XFS, eller så finnes JFS, BTRFS, ZFS og sikkert en del drøssete flere. Men det kommer i hvert fall til å holde oss her til ext4 XFS, og det er den mest brukt i en normal bruk. Fordelen med ext4 er at det er vært over 14 år med utvikling, bygget på forløperne ext3 og ext2. Veldig raskt og stabilt for mindre filsystemer. Også raskt for aksess til millioner av småfiler, og ext4 kan også økes og krympes etter behov. Men noen av ulempene er at når man starter og lager et ext4 filsystem, så har den ofte utgangspunkt struktur som er basert på 32-bit, så da kan den ikke vokse over 16 tera. Har problemer med. Det er sikkert mange som har hatt problemer med det. Jeg har vært borte noen som har hatt problemer med det, at det kommer til den sperra der. Og en filsystemsjekk med FSCK da, med et ext4-volum på for eksempel 10 tera, kan den fort ta på en døgn og gjennomføre. Det tok nesten to på en 20 terabyte. Ja, ikke sant? Så det sier litt. Så, bare fordi maskinen tryner. Nettopp. Så filmen var litt sinne. Ja, kan vi forstå det, ja. Så har vi antall i noder, da. Statisk, altså i noder er på en måte filer, da. Det er statisk å bestemme, så når det lager, så kan det ikke endres senere, så de er en ikke dynamisk størrelse. Mens på XFS, så er det noen fordelen at det skalerer godt opp, så du kan begynne med å liksom bare ha en terabyte eller noen få terabyte, så kan du stadig utvide og kan takle opp i flere hundre terabyte uten problemer. Og fordi XFS funker så fint, så trenger man normalt ikke noe filsjekk. Det finnes noe som heter XFS Repair, som går ganske fort når behovet eventuelt skulle melde seg. Jeg har ikke vært borte at jeg har trengt det, for eksempel. Ja, 10 ganger så raskere som XFS 4. Ja, det går mye fort. Jeg tenker at hvis jeg tar ut hva jeg sa her, opp mot et døgn, mens på XFS Repair så kan man kanskje klare seg med et kvarter, halvtime, noe sånt i forhold. Så noen av ulempene med XFS er at det er treigt på filsystemet, veldig mange, altså hvis det er millioner av småfiler, og så støtter den heller ikke at du kjører en sånn FSCK eller XFS Repair ved oppstart. Så det må i så fall gjøres offline da, hvis du skulle ha korrupsjon. Og så kan den ikke krympes ned. Så du kan ikke krympe filsystemet ned hvis du reduserer antall disker. Men etter hva jeg skjønner, så er det noen som driver og jobber litt med å få til det. Så om noen år kanskje vi har det her på XFS. Nå skal vi gå gjennom noen eksempler snart. Da skal vi gå gjennom ulike RAID-nivåer, opprett og utvide RAID 1, 5, 6 og 10. Vi skal lage noen fysiske volym, noen PV, volymgruppe VG og logiske volym 11. Og så skal vi flytte data fra et fysisk volym til et nytt asset fra en PV til 9.
Da må vi dele skjermen i to. Da har vi til og med en liten sånn terminal der oppe, så kan alle se den fint. Så alle skal lese det så fint. Vi ser den enda. Og så er det den ved siden, den må være litt i den størrelsen vi skal se hele, men hvis jeg ikke er for smått, så tenker jeg at så begynner vi med å lage et RAID 1. Og da skal vi starte med et degradert RAID 1, hvor det mangler en disk, fordi det kan vi faktisk gjøre her i MDAD. Da kjører vi MDAD, og så create er hva vi skal lage. Så definerer vi level, altså RAID level er like 1, altså RAID 1. Hvor mange RAID devices vi skal ha, det er jo to, selv om den ene mangler. Vi skal kalle den for MD0. Og så har jeg jukset litt på forhånd, så jeg vet at dette er 1 GB disker jeg legger til. Det er virtuelle, og dette er ingen virtuell maskin for å demonstrere, men man kan jo tenke seg at disken da, i hodet kan vi forestille oss at den er på 1 TB da, selv om den er jo ikke det. Men det kan vi late sånn. Så setter vi missing på den ene som mangler. Ja, så spør han om dette her, og det er fordi at på eldre bootloaders, som for eksempel Lilo og sånt, så er det ikke alle som støtter å boote fra RAID 1, hvis ikke den metadataen er i den viss versjon, men det kan vi gjøre fordi i Linux, i hvert fall i Debian 10 og 11 og sikkert 9 kanskje også, så støtter den i hvert fall det. Jeg har ikke hatt problemer med gjennom det på den måten, så kan vi si yes, da er det versjon 1.2. Ok, nå ser vi her oppe at vi har et aktivt RAID 1. Og den VDF-disken er der, og vi ser at det mangler igjen, for den U-en er at det er en disk, og den streken her nede betyr at det er noe som mangler i RAID. Kan jeg spørre om brukergrensesnittet? Fordi det er noen greier du ser øverst der, og så kjører kommandoene i den delen av terminalen som er under den streken. Hva er det som er øverst der? Det er øverst, men jeg kan vise deg hva det er som kjører der oppe. Det er en watch-command som kjører catproc-mdstat. Det er et viktig poeng forresten å få fram. Det er bra du spurte om. Fordi man kan kjøre den manuelt stadig vekk, sånn som dette her. Det må vise kjapt det. Så får man det samme opp der da også. Nå er det en litt liten plass for å vise alt, men for å slippe å gjøre det, så kan man ha en slags progressbar, da man kjører watch, så ser man at det skjer i real time, så det er litt snedig. Det er forresten TMUX dette kjører i, så jeg har to sånne panes oppe, som det kalles der. Ja. Så vil vi gjerne ha dette her inn i konfigurasjonen til MDAD, sånn at den husker dette på oppstart, at den har et RAID og sånt. Så da kjører vi en MDAD detail, scan, og så legger vi den inn i MDAD.com. Da kan vi se her at den dykket opp her nede, array, dev MD0 med metadata 1. Den advarte oss litt mot i sted, men som ikke er noe problem. Og med en sånn UUID og det som er. Og så må vi fortelle det der systemet som lastes inn i RAM-en på oppstart, det er init RAM-filsystemet, at den har fått noe nytt som den må forholde seg til. Så da, når vi ser det U, så betyr det update og oppdaterer den siste kjernen som er installert. Nå står det at den gjør det. Når man er ferdig med det, så kan vi hoppe på neste slide. Det tar jo litt tid å oppdatere sånt. Se. Det er fortsatt degradert RAID, men den fungerer ikke ordentlig som skal foreløpig. Men før vi gjør noe med, så skal vi legge på LVM og filsystem på dette ND-RAID-et. Da må vi først fortelle den... Hva er det du kan legge på kryptering på RAID-en din også? Det går da sikkert an å gjøre det, men jeg kommer ikke til å gå inn på det nå, og hvordan man gjør det her. Ok. Mm. Men det kan hende at det er... Jeg mener at det er på filsystemet, og jeg er faktisk ikke helt sikker på hvordan man gjør det. Kan du legge på det før du legger på filsystemet da? Ja, ok. Ja, det har ikke vært borte sånn. Nei, jeg kommer ikke til å gå inn på det nå, men det er noe som
kunne sette på til en annen gang, faktisk. Det sikkert noen som har... Fordel av krypt, det spørs ikke hvor du har... Her, hva du har på volumen din, men... Hvem fordel av kryptere volumen din, hvis du har noe sensitivt på dem, da? Ja, ikke sant. Jeg har jo ikke noe så sensitivt på dette eksempelet her, i hvert fall. Nei, nei, men... Det er rett frem som, eksempelet for nybegynnere som meg. Ja. Jo, men i og med at du har... har normalt så kjører du vel mail og sånt i RAID også, så gjør du ikke det? Det er sikkert noen som gjør det også, har det inne på et RAID, ja. Altså, da har du vel da har du sensitive data der, og så har du vel noen ganger sensitiv informasjon på maskinen, hvis du kjører det på firewaller og sånne ting også. Altså. Ja, det er sikkert noen som har behov for det, sånn at måtte man nesten hatt et eget foredrag som gikk på mer sånn hvordan man krypterer data og sånt, tenker jeg. Men det er jo bra poeng at noen har sikkert behov for det, men kommer jeg altså ikke til å gå inn på det nå. Ok. Ja. Det er bare par kommandoer da, så... Ja, det kan godt hende det er det, men jeg kommer altså ikke til å gå inn på det nå. Da har vi forslag til nytt foredrag som ja. Du... Nei, nei, jeg liker ikke, ikke, jeg liker ikke å foredrag. Som jeg kommer til å holde oss med en gang på. En gang med verden første, jeg har foredrag også. Jeg har alt foredrag, men det blir så... Men det er godt med en fint forslag til foredrag, så putte vi en sånn foredragsforslagskasse, det hadde vært fint. Knut kan holde foredraget, så kan du være sånn teknisk assistent. Ja. Ja, nei, men tenk på sånn, i og med at man har fått Snowden og alt mulig sånt nå om dagen, så... Ja. Du har helt rett. Nei, jeg sier at det er en veldig god poeng som man kunne ha dekket, men hva vi da ikke har tenkt på å dekke det i den sammenhengen her, da. Ja, så det er mer sånn basic hvordan funker dette, ikke sant? Så putter man på mer og mer etter hvert, så gjør det mer og mer avansert, så får man på en måte gradere. Men det er noe å notere seg, faktisk. Men uansett skal vi se, nå skal vi altså lage først et fysisk volym på ND-radioet vårt. For det, hvis vi kjører først denne PVS som lister da fysiske volymer i LVM her, så viser den bare den som... Her er det bare sånn rot opp den virtuelle maskinen, så det er det eneste fysiske volymet. Så da tar vi PV Create på det nye RAID, eller det som skal bli et RAID, da vi har satt det sammen degradert. Da står det Successfully Created. Da kan vi kjøre en PVS igjen, så ser vi nå at vi har fått en ny linje her. På en, ja, jeg sa at det var 1 GB, så det er omtrent den størrelsen vi får der. Men under VG her så ser vi at det er tomt, så nå må vi jo gjøre noe med det. Det vil si at den trenger å være en del av en volymgruppe. Da kjører vi en VG Create, som vi kaller for data. Det er navnet vi kaller volymgruppa. Vi vil gjerne lage den da på dette fysiske volymet vi laget, som heter DevMD0, altså dette RAID-et vårt. Så kan vi kjøre en PVS igjen, så ser vi at oi, nå står det data under VG, akkurat. Det er interessant. Det vil si at den tilhører den volymgruppa, den MD0. Nå kjører vi VGS som lister volymgrupper, og da har vi to stykker her. Da har vi en som heter data, i tillegg til den som rot-greiene vi kjører på. Så skal vi lage et logisk volym på toppen av dette her, da, av volymgruppa. Så vi gjerne bruker av plassen. Da vil vi create, og så er det da dash n, det betyr name, og den kaller vi også for data. Det kan man jo kalle hva man vil, men i dette eksempelet gjør vi det. Liten l, da går vi i sånne extents som vi snakket om, som var 4 MB store. Og så setter vi 100% free, da bruker vi all tilgjengelig data i volymgruppen til dette logiske volymet fra volymgruppen. Ja, da har vi laget den. Da kan vi se på LVS. Nå har vi en som heter data her, som er laget. Så vil vi gjerne ha et filsystem oppe på dette nye volumet. Det finnes, da må vi gjøre det. Jeg vil se, NKFS, T for type, eller type, XFS. Siden vi later som det er store disker, så bruker vi XFS på dette. Og dette er adressen til data, men med XFS kan man også gjøre det rett på monteringspunkt. Nå har vi ikke det da, men etterpå så lager vi etter hver dag det går an å gjøre det, men nå har vi ikke det, så da gjør vi det så.
Dere har laget filsystem oppå der. Og så vil vi gjerne automatisere dette monteringspunktet, slik at når man starter PC-en på nytt, så slipper noen å gå inn hele tiden og skrive mount et eller annet her for å montere det man gjør hver gang. Men da trenger vi en, et sted å ha denne, dette, altså et sted hvor vi gjerne vil montere dette filsystemet. Så lager vi en mappe som heter data. Den eksisterte, så jeg hadde faktisk ikke fjernet den fra den siste havet, faktisk det. Det er fint. Men vi må altså legge dette inn i FS-tab, altså filsystem-tabellen, sånn at ved oppstart så skjønner maskinen hva den skal montere opp. Men er ikke den fortsatt... Hmm? Den fortsatt broken, i og med at du ikke har fått endret noe i MD på toppen? Hvis nå vet jeg ikke om jeg forstår helt hva du ville fram til. Ja, den catter jo MD-filen på toppen. Ja. Den har ikke forandret seg. Det stemmer, for nå jobber vi på logisk filsystem, ja, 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 ikke på RAID-system. Ja, stemmer. Mm. Så foreløpig så har ikke den endret seg, men etter hvert så vil det komme noe som endrer på den. Så det blir litt mer spenning der oppe etter hvert, skal vi se. ja, i FS-tab, da må vi legge til, det er den linja her. Jeg får ikke markert i... den PDF-en, den linjen her, den ligger allerede klar, så vi kan bare avkommentere. Du må fortelle hva vi dreier med å diskutere disse nullene. Ja, det må vi få. Det må vi bare fortelle. Jeg kan ta og kjøre denne opp, for det er jo litt interessant, for hva er denne her nullen her, eller døm? Hvis man setter 1 der, så betyder hvis det noe om at da skal du ta backup til tape, så er det noe som henger igjen fra, var det steinalderen vi fant ut? Ja, det var stort sett han av der da. De manglet bare sånn karbon 19 eller 16 eller 14. Jeg har også brukt tape enda, jeg har vært borti det enda, jeg. Har du det? Ja, jeg har en del som gir tape på tape enda, for de står ikke på noen ting, og så har de offside backup. Men jeg vet ikke hvordan det er. Og da er det 1 der. Ja, ja. Ja, så de gjør det sånn, ja. Ja, det vet vi det. Du kan bruke 2 og 3 også, det er rekkefølgen på hvilken rekkefølge det skal tas backup til tape. Oi, ja. Ah, så du kan sette dump, og så 2 og 1. Oi, ja. Ja, kult. Ja. Men det er da hvis du bruker dump-verktøy for å ta backup. Trorlig. Aha, ja. Og lærte vi det. Interessant. Vi hadde langt møte faktisk om akkurat det punktet. Ja, for jeg var litt sånn, hvis noen spør om det, hva skal jeg si da? Men det er altså til backup når du tatt tapen. Det står i man 5 er fasttatt. Ja. Helt topp. Vi leste, nyleste det nå. Den engelske moralisten. Det er veldig få som har offside packet om dagen, bortsett fra hvis du har det over nett. Men hvis du har... grunnen til at folk har tape-backup er fordi at fjerner de å ha en fysisk kopi som de ikke mister. Ja, det er jo færre som bruker akkurat det oppsettet for å styre backup. Ja, for det er sånn at folk som bruker tape også bruker andre systemer, så de ikke trenger å gjøre det her inne. Men, og den siste meningen jeg husker var rett og slett om prioritering på om det, hvis det skal kjøres en filsystemsjekk på oppstart, den jeg husker den var til, mens på XFS så er jo ikke det ikke som jeg sa, den kan ikke det, den støtter ikke det. Så da er det null der da, ja. Selv om den vil vel ikke ha skjedd om du har satt noe annet. Men jeg har lyst til å bare fortelle sånn kjapt hva som skjer her da. Det første er da direktadressen, eller til blokka, som jeg kaller blokk-devicen, eller da, dev-data-data som jeg har borti. Så var det monteringspunktet som jeg da ikke trengte å lage fordi jeg hadde det allerede, etter /data. Og så er det type som er filsystemet, XFS, og så har vi ikke satt på noe ekstra der, det er bare de standard parametrene til XFS. Og så har jeg altså avkommentert det her, hva jeg tar den virksomheten er aktiv, og der kan vi gå ut igjen her. Så kan vi kjøre mount-a, a står for all, altså alt inne i FS-tab, som er sånn filsystem-tabellen, eller filsystem-tabellen. Nå kan jeg først bare vise først før vi monterer at den ikke dukker opp her. Dette er en oversikt over alt som er montert. Den ligger jo ikke her nå, men ser vi mount A, som står for all. Og så ser vi den igjen. Da ser vi her nede nå at nå er den jo mer montert opp. Det er litt kult. Da har vi en på en gig cirka der. Så skal jeg flytte noe data over her. Jeg har en Debian nettinstall ISO blant annet.
Så vi bare ser etterpå at det ikke har skjedd noen endringer på de selv om vi herger og herre her. Skal vi se. Man... Tilfeldig bulkdata flyttes ja. Nå over på disk. Vi er fortsatt degradert. Hvis den hadde røket, så mister vi alt. Det er veldig mye for å vise at det er noe vi kan gjøre. Det betyr ikke at det er noe man bør gjøre eller må gjøre. Ja, så er det dette hei, skal vi se. Den står bare, hei, dette er en testtekst. Og jeg kommer til å gjøre litt sånn her underveis, hvis jeg åpner opp fra den, fra det nye stedet vårt. For å se at man kan få tilgang til data selv om vi driver og manipulerer systemet her. Ja, nå skal vi friskmelde speilen så vi faktisk får et ordentlig RAID 1 med to uri, da, eller to disker som faktisk er med oss. Og sånn at man kan miste igjen hvis det går galt. Så tar vi MD-add, altså add, som er legg til. Vi skal legge til MD-0, for det er det RAID-et vårt heter, MD-0. Og vi vil legge til neste disk. Jeg har jo sjekket på forhånd, så denne VDG er en disk neste i systemet som er av samme størrelse. Nå gjør vi sånn. Da ser vi at det skjer noe greier her. Samtidig så kan vi fortsatt lese dataen vi har inn på det. Her er en testtekst. Så når den er ferdig å bygge opp, så vil den her oppe bli en U. Så kan vi se litt hva det skjer. Og plopp, der er det to uver. Nå har vi et fullverdig RAID 1. Ordentlig speil. Og når man speiler data, så er det ikke sånn at man plutselig får en sånn speilvenn tekstfil eller noe sånt, heldigvis. Det er ikke... Så... Heldigvis er det ikke sånn det funker. Men vi kan utvide dette RAID 1 rett til et RAID 5. Og... I MDAM så går det an å kjøre RAID 5 på bare to disker. Jeg vet at noen sånne hardware RAID-kontroller i hvert fall, det bare støtter tre som minste og sånt. Men det trenger vi ikke å forholde oss til her, for vi kan faktisk kjøre en MDAM row. Og da skal vi til level 5. Og vi skal gjøre det på MD0. Det er begynt å gjøre sånn, det er blitt RAID 5. Da står det her oppe, RAID 5. Det finnes en som heter Detail. Da kan man også se en del informasjon om RAID-et. Hvilke disker som står i, for eksempel. En del andre ting som vi kan se på etter hvert. Fortsatt på 1 gig. Da står det liksom. Når den da kom i 2001, så hadde jeg så mange disker at den der drill. Så sa du det nå til, ja. Jeg kjørte den der Details på et RAID en gang. Ja. Og i 2002 eller noe sånt, så trynet den applikasjonen flere ganger. Fordi jeg hadde for mange devices under det. Oi, sånn her. Du måtte sende bug-report på den. Ja, riktig. Det var heldigvis ikke sånn. Den kanskje har blitt fikset opp igjen nå. I hvert fall har ikke jeg sett den feilen. Jeg hadde 30 disker da, så det kan det var noe der. Kan være det. Hadde du kabinett til så mye? Ja, vilt. Ja, det tenkte ikke jeg. Nei, det tenkte jeg på den første. Hvordan fikk han det? Ja, hvilken plass tar det? Det var noen folk som skulle bytte fra sånn stort over til sånn rack, så det var derfor jeg fikk det tog. Så Multicom lagde en sånn spesial, nei ikke Multicom, men Multiplex lagde en sånn spesial Ian Lee-cover som var plass til alle disse med. Da går det jo an. Nå skal vi legge til en disk til her, sånn at vi kan få mer lagringsplass på dette RAID 5, og da blir det jo enda opp med tre disker. Så vi legger til... Kan ikke ha på den serveren, for den bruker så mye strøm. Hei, Martin. Velkommen. Vi driver og legger til, vi skal utvide et RAID, vi har utvidet RAID 1 til RAID 5. Og
vi kjørte med bare to disker, du ser her at det right front, og så har vi kun to disker, det går med en dag i hvert fall. Det ikke alle Harley Raid som støtter det etter hva jeg har hørt. Så da må vi jo vise at det går, men nå har vi lyst til å gå over til en disk til, så vi får litt mer lagringsplass på dette right 5-et. Så da legger vi til en ny disk, hvor jeg da igjen har jukset litt og sjekket på før. Så dette er jo fortsatt en 1 GB disk jeg legger til. Og da skjer det noe her. Oi, det står S her oppe. Det var lagt i som, det som heter reservedisk, eller spare, som de sier på engelsk. Vi kan også se på den detaljene der. Ja, det tastaturet er ikke verdens beste, men det går for det. Her ser vi at den som er spare, da, eller reservedisk, ligger en egen outskilt fra de andre. Så nå er det litt av jobben vår å få den til å bli en del av dette raidet, så nå må vi vanne litt med å kjøre grow. Og så hadde vi bare to devices i sted, nå skal vi opp på tre til sammen, så da må vi definere det også, så den vet hva den har å forholde seg til. Og det er på DevMD0, altså rider vårt. Da vil vi se at det skjer noe her oppe igjen. Da begynner det å skje noe, da fikk vi en, ble det en del, og så bygger den opp igjen rider med reshape. Vi kan fortsatt lese denne tekstfilen vår der. Nei, dette er en tekst, testtekst. Ikke teksttest, men det kan man jo kalle det også. Vi kan fortsatt se i datan som er der, selv om det jo utvider da. Da var den ferdig med det. Så vi vil legge til en reservedisk i tillegg også. Så vi har det også. Da treffer riktig tast, det er ikke alltid like lett. Sånn. Da kommer det en ny spare opp. Her, igjen, markert med S i parentes. Og vi kan jo kjøre den detail. Der ligger den som spare her nede. Fint. Betyr det at den bare ligger der og koser seg, og ikke har blitt brukt til noe da? Ja, det stemmer, den ligger der, og hvis en av disk her nå ryker, da, så vil den begynne, vil ride, hvis alt fungerer som det skal, i hvert fall begynne å gjennombygge seg fra denne her da. Oh ja, så den auto legger seg til i det det skulle bli en, et uheld. Ja, det er det som, ja, for da står det gjerne som F som fail, hvis den blir som, hvis den, ja, hvis den blir som faulty, eller hvis man kjører replace på det, så kan man gjøre det mer manuelt, så det, ja. Skal vi se. Så vi vil gjerne at denne LVM-en vår vet om den nye plassen, så vi kan bruke den. For når vi ser her, så har den fortsatt bare en 1 gig, men vi vet at vi skal ha opp til 2 nå, siden vi har fått inn en ekstra, så er det en som ikke vi kan utnytte plassen på, fordi det er den, har noe med hvordan RAID 5 fungerer, den kan miste en disk, altså får du ikke bruke den plassen til det. Skal vi se. Så da må vi kjøre en PV resize på den, da får den beskjed om at nå har vi litt mer plass vi kan ha med oss. Da har vi 1,99 eller 2 gig i stedet på den. Mens dette logiske volymet vårt har fortsatt bare 1. Så vi kan da kjøre en 11 resize, så kan vi utvide med noe av den nye plassen, for vi trenger ikke å ta med alt. Og siden vi definerer nå i megabyte, og, eller kunne vært gigabyte og sånn også, men da bruker man stor L, og så definerer man det på denne måten. Og så må vi peke til, ja, vi la den her dit, ja. Da står det at den har endret seg til så og så mange extents og greier. Og da kan vi se at den er på 1,5 gig, den som heter data, det logiske volymen. Men hvis vi nå sjekker, dette var det som var montert opp, filsystemet er fortsatt bare 1 gig, så da må vi jo gro litt der også. Da er det noe som heter GrowFS, som er en del av XFS. Så gjør vi det mot data. Og da har vi 1,5 der på filsystemet, som kan brukes. En kjappere måte å bruke minus R på enda resize. Hva sa du med måte? Enda resize, minus R vil resize automatisk.
så blir det RV V-size. RV V-size minus R. RV V-size. Hvis man minus R, så blir det automatisk V-size. Og da vil man kjøre FSCK og... Ja, i riktig rekkefølge. Ja, riktig. Kjappere og verkligere. Ja, så det kan man jo kjekt vite om også. Da kan man gjøre det gjennom operasjon. Mm. Den kan også krympe hvis du har støtte for det. Ja, XFS har ikke det. Men det er klart, den finner vel ut hvilket fyllsystem som gjelder også for å ha det, jeg skjønner. Ja. Riktig. Så kan vi da øke ride-nivået da, fra 5 til 6. Da kan vi miste 82, siden ride 5 kan bare miste 1. En reservedisk er bra som et ride 5, slik at den tar over, men det er enda tryggere å ha et ride 6 hvor du har to, kan miste to, hvis du, så det er fint å ha, skal vi se. Mm. Så da tar vi og gjør om dette. Vi har nemlig nok disker til at vi kan kjøre en... skal vi se, har vi egentlig det? Ja, det skal vi ha. Ja, for vi har en spare ved siden, og derfor så har vi nok diske nettopp. Det er det som var litt av poenget. Det var kanskje det som var fikset. Ja, jeg måtte bare vite at jeg hang med på det som skjedde, at det ikke hadde, det hadde gått gærent, ikke sant? Det hadde ikke vært så mor. Men det er, for jeg sa, dette stemmer jo ikke, men vi har lagt inn en spare, så det er fint at jeg er også den som snakker og henger med selv. Men vi har en spare, derfor så kan vi skjønne dette. Vi snakket om det. Ja, vi gjorde det. Det ble plutselig veldig mye utvidelser, og da lurte på hvordan fikk vi til det. Ja. Da vil den sparen bli borte, den blir jo ikke borte, men den blir en del av ride, så vil det være en U ekstra der, for at det blir det, og så vil det her, hvor det står ride 5, vil det nå komme i 6-tall snart. Så da kjører vi litt sånn gro greier her, vanning og ride. Det der, det begynte å skje en ting. Så kan vi da fortsatt, den heter ikke ride, det er hjemme hos meg det. Så kan vi gå på hei. Og den ligger der. Da kan man lese den fortsatt, så man kan merke det. Man kan se dataen og få tilgang på de og sånt, selv om man holder på med ting da. Så det blir jo ikke så mye nedetid da, når man har tilgang til dataen, selv om man driver heier her. Da har vi to disker, eller vi har to disker som er lagring, og så er det to som er, man kan miste vilkårlig. Så vi har ikke noe mer lagringsplass akkurat nå, men det er litt bedre redundans. Og så... ja. Så kan man altså opprette og fjerne volymen fra volymgruppa. Jeg har ikke tenkt å gå så mye inn på det, men jeg skal bare lage noen, så kan vi se at man kan ta det bort igjen. Så vi har en som heter data der, så skal vi lage en som heter... en for name skolegreier, og da setter den til 10 megabyte, og så legger vi den, henter vi den av klassen fra volumgruppa data, og så gjør vi det samme på filmer, bare lovlige filmer selvfølgelig, skal vi se. Med 500 megabyte. Alle ser på hverandre, på en mystisk måte. Du ser bare på svart-hvit-filmer, altså. Det høres shady ut, men nei, ja, så svart ut, ikke sant? Da har vi... jeg synes det var bra, ja, skal vi se. Men uansett, da har vi en som heter filmen på 500 megabyte. Hva slags filmer har du sett på? Unnskyld, hva sa du nå? Hva slags filmer har du sett på som sånn? Da? Nei, det er svart-hvit, ikke sånn, det er shade. Ja. Ja, det var kun det. Så det var ikke noe annet enn det, men det kan jo fortolkes der man blir selv, tenker jeg. Ja. Uansett, skolegreier, den ser man til å stå 12 megabyte, men vi satte jo 10, så det er liksom, ok, hvorfor skjedde det da? Jo. Er det noen som kanskje vet svaret på det? Hvis ikke så kan jeg si det, men jeg vil jo si det. Du kan bare tildele extents, og en extent er jo på 4 megabyte som standard. Ja. Så da fikk en
Det er derfor så da runder den tydeligvis opp til nærmeste hele. Mm. Det er riktig. Og så kan man fjerne disse igjen, og vi skal ikke leke oss noe særlig mer med disse her logiske volymene. Da kjører vi 11 remove. Data og filmer. Og så sier vi yes, for vi vil fjerne den da. Da den borte. Da kan vi også se her at, oi, nå ikke den der enkelt, men den spolingen jeg greier der. Data, skolegreier, og så sier vi yes, eller ja da, men det er stort engelsk her, vet du. Ja til det også. Da de ute igjen. Så gjør vi noe annet. Så i stedet så fyller vi heller opp hele den volymgruppen, nei ikke volymgruppen, men den logiske volymen som heter data med all den ledige plassen som igjen. Så da går vi over til sånn extents med liten egg, plus 100% free, så tar det resten av det den har da, tilgjengelig da. Så minus liten her da. Prøv minus liten her også. Jeg kan prøve det. Med liten her sånn. Du må før L. Ok, jeg skal prøve det nå. Hvis det går galt nå, så... Med tingene, så... Fikser Petter. Jeg tror man har pluss for en hundre der. Ja, fordi... Man har en pluss nå. Åja, ja, det er det jeg ikke hadde. Ja. Den tok jeg pusset ut av det. Jeg har blitt advart mot dette her, så vi får se da. Jeg vil se. Ikke det å bruke minus R, altså. Fordi jeg får ikke vist etterpå et poeng på at man kan, men altså det som er greia er at hvis dette går nå så trenger man ikke å kjøre den kommandoen som vi ser her. Men det viser man også at man kan da kjøre den rett på monteringspunktet, i hvert fall i XFS så kan man gjøre det. Men hvis dette funker nå så får vi trenger ikke. Det må 1% mellom 0 og 3. Ja. Anti-selvforklarende kommandoer. Mm. Ok, skal vi se om den ble utvidet. Ja. Det ble filsystemet, derfor er det 2 GB ledig. Så det ble faktisk... Så det, da trenger man ikke nødvendigvis å kjøre en egen sånn kommando for å gro filsystemet etterpå. Så det var fint. Da kan vi bare hoppe videre. Så kan vi da gå tilbake igjen faktisk til RAID 5 fra RAID 6 hvis vi plutselig vil ha mer ledig plass, men da får man jo ikke like god redundans selvfølgelig da, men det er i hvert fall mulig å gjøre det. For hvis man har hjemmeserver så kan det være kjekt hvis man ikke har råd til ny disk og skal laste, nei altså at man skal lagre noe så fort. Ja. Mm. Så da ser man at den driver å holde på med det, og vi kan fortsatt gå på denne tekstfilen vår og få tilgang på den. Da. Jeg gjør det kanskje litt fort da, men dette er en testtekst. Den er der. Ja, så får vi altså meldingen om, nå er den lurt om til RAID 5 her nede, enda level løft i verden. Vi ser at det står RAID 5 her oppe. Og vi har en spare, den ene ble da ute og utkom til en sånn reservedisk eller spare igjen. Fint. Og så må vi gro litt i den igjen for å bruke den ledige plassen. Skal vi se om ikke det er det som skjer. Ja, det var det vi må gjøre, for vi må jo få den sparen inn igjen i RAID 5, ikke sant? Så da vi bruker vi plass til, da har vi bare fått den ut av RAID 6. Og da kommer vi til å ta 4 enheter. Da kjører vi sånn. Da begynner den å gro litt igjen her. Og vi kan fortsatt lese filene derfra, vi har full tilgang. Så det er ganske fleksibelt, selv om jeg holder på her oppe. Det kan ta litt tid med en sånn reshape, om jeg skulle gjort det med noen ordentlig store disker, så hadde det tatt sin tid dette her. Så da får
lager man virtuelle disker når man skal demonstrere. Så der. PVS 1.9. Da skulle vi fått 1 GB tilstart. Vi må bare fortelle sånn som vi gjorde i sted. Den fysiske volymen at vi har mer å gå på. PVS, da har vi 2.99. Så da har vi oppe 3. Fint. Så kan man også bytte ut diskene med større. Da. Nå, i eksempelet så er det 2 GB disker byttere, men da kan du tenke at vi har hatt 1 TB disker, og nå har vi lyst på 2 TB disker. Så har man vist manuell rekkefølgen på det, og noe av grunnen til det er at hvis man sitter med ordentlige disker, da, som er faktisk på 2 TB for eksempel, da, og så satt inn en 1 terabyte disk i stedet, så må du vente til den er ferdig med å bli en del av raidet du egentlig var på vei til å fjerne den fra. Så da sparer du tid da, hvis du har vært uheldig og puttet inn feil disk. Det er ikke noe farlig for datatap og sånt. Det, altså, for å spare tid så kan det være en fordel hvis man plutselig gjør en feil. Da. Så jeg viser først nå bare steg for steg. Vi legger til skal vi se. Nå legger vi til en reservedisk. Nei, vi legger først til en av de 2 gigabyte diskene. Der vi er først. På NVMe. Så, da vet jeg ikke. Ok, men dette da, nå er jeg ikke helt med selv. EDP er det skal stå. Ja, det er flott. Da er den lagt til der, så kan man kjøre en replace på en av de 1 GB diskene. DVDF vet vi er en sånn 1 GB disk. Ja, for den vil laten ha kommet som spare der, men så tar vi replace. Da vil den begynne å bygge opp fra den. Så da blir den byttet om. Der. Og da kan vi fjerne den ene 1 GB disken. Nå er det litt forskjellig inn der, men den bruker ikke hele plassen enda. Den bruker bare opp den ene gigabyte, den nye disken som kom inn nå. Du må fortelle den etterpå det, så det kommer til. Det er en ny, da skal vi ta, da har vi tatt, vi skal til remove, vi skal fjerne denne her bort nå. For den står som F som er faulty, den blir som den når du har kjørt replace, det er det samme som kommer opp hvis en disk tryner også, det er samme koden for det. Men da er den borte, den står F på der borte derfra. Og så skriver jeg over superblokken til den, eller noen informasjon om at ja, jeg tilhører et raid, så vær så snill og montere meg hvis du kan. Men det vil jo ikke at det skal skje da med den, sånn at den vet at den nå ikke tilhører noe sånn, så ikke vi får noe krøll med det. Så da kjører jeg over superblokken på den, sånn. Så det er jo hvordan man kan gjøre dette mer og større jafs da, hvis du er helt sikker på at vi har ikke blindsa med diskstørrelsen, så vi vet, at, vet hva vi driver med, for vi bruker regex på resten, så vi tar alt resten i en jafs, så vi tar en og en nå. Da vet vi at resten er Q, R og S. Da legger vi de til først, de to, de resterende 3-2 terabyte, eller 2 gigabyte disken i tilfellet her. Da har vi lagt de, og så setter vi replace på de resterende 1 gigabyte disker. Skal vi sette replace, ja. GHI heter de. Skal vi se,
Da står de alle her som, da kommer det opp R'er snart, men ja, flere som dukker opp som R'er som replace. Og så tar vi, så når den ferdig med det, så kan vi fjerne de. Den begynner automatisk med det da, og bytte ut, og det tar litt tid, så vi kan se litt på denne datafilen vår, den testteksten. Vi begynner å lære meg å si det riktig også, testtekst. Den har vi tilgang på. Og vi kan fortsatt se hva som er på... Ja, så poenget er at man har tilgang til dette her uansett da, hva som holder på, så det var veldig kjekt. Det tar litt den tiden. Hva skjer hvis du prøver å fjerne den mens den holder på? Jeg tror ikke du får gjort det. Jeg har ikke testet det akkurat nå, så jeg kan ikke... Jeg tror ikke jeg skal gjøre det nå tilfellet det skjer noe vi ikke vil skal skje. Så da kan vi teste det når vi er ferdig i så fall. Jeg har ikke lekt så mye med deg, dator. Nå? Før du kom hit? Ja, jeg har holdt på en del med dette før jeg kom hit, men jeg har ikke testet det. Ikke prøvd å gjøre toppkar samtidig? Noen ting har jeg prøvd å gjøre samtidig. Og det er nok andre ting som kan gjøres mer, men her også for å vise hva som skjer. Så... Skal vi se om vi først fjerner den? Kan vi se? Remove. Ja, det var jo... Det var et par banker som var... Minibanker og banker som var nede i en periode på... Til i 2000-tallet, fordi noen fjernet feil trykk på feil knapp, så... Var det ikke sånn at du bare flyttet data feil vei? Var det ikke det du gjorde? Nei, flyttet trykk på feil redskap. Åja. Trykk på feil redskap. Men, da fjerner vi hvertfall... Han fyller bare på IRC. Det høres ikke. Han ble borte etter hvert på IRC. Du så bare pikselene forsvann. Jeg så bare han pinga ut. Ja. Ja, han var jo Linux enda på den da. Men hvordan redde han seg når vi først er inne på det? Eller var det ikke noen redning? Nei, det var ikke noen redning i det hele tatt. Nei. Eller skapet på et sett stoppet det. Det var restore for backup. Ja, og det tok en uke. Ja. For det var så mye data. Hadde han bare brukt oss som er feilfri i stedet? Yeah, right! Da fikk du sagt det. Skal vi kjøre med noen disker nå, eller? Nå kjører vi Malin, vær så god. Ja, vi kjører over til Malin. Jeg vil bare si hva jeg gjør, så ikke jeg bare gjør det mens dere prater, sånn, fordi... Men det var en morsom historie, da. Det synes jeg det var. Men når vi fjerner med de som er FK, det er de der 1 GB diskene vi vil ha ut de her. Da tar vi remove på de. Da er de borte derfra. Og så må vi skrive over superblocker på de også. Ja. Det blir en mye sånn gjentaging også når man driver med sånt. Det blir kanskje ikke like mye når det er et stort system nå, eller et sånt som ikke vises frem på denne måten. Altså, hva heter det for noe når man sitter på en faktisk en ordentlig server å holde på? Så sitter man jo ikke og gjør alle disse tingene samtidig etter hverandre hele tiden. Det var det jeg skulle frem til. Det husker jeg ikke hva det heter, vet du. Men da skriver vi superblokken sånn, da er det gjort. Vi jobber riktig. Diskene. Hvis man gjør det på feil, så står det bare at den er en del av drive, det får ikke gjort det der, eller et eller annet sånt. Så det kan være et problem. Ja, så er det en ny sånn runddans med utvidelser. Kjør på. Ja, da kjører vi på med det. Men det vi skal gjøre, jeg skal bare vise det litt bedre. Fordi den plassen her... Jeg vil jo da bli større, siden jeg har satt inn større diske, men forløpig så bruker den bare den halvparten av kapasiteten, så vi må utvide selve RAID-et denne gangen da. Sånn at den bruker all størrelsen. Rev ND0. Og da begynner den med resync av det, så jeg vet ikke om du kan... Ja, nå har vi fått 6 giga i stedet her. Så nå... Kan vi utnytte den, og vi kan fortsatt igjen, denne test, det er ikke veldig større.
rykke å gjøre det før den ferdig. Den går veldig fort her, men ja, du kan fortsatt lese dataene for det. Og så kan vi kjøre PV Resize. Fordi PV-en, det samme som i sted, den vet jo ikke at den har fått noe mer plass før vi begynner å gjøre noe oppmerksom på det, da. Så da kjører vi det MD0. Da har vi plusset opp det dobbelte, 2,99 til 5,90, altså 36. Og så kan vi utvide fordi volymgruppa vår, det logiske volymet vårt, men jeg har fortsatt på 2, så utvide det igjen. Akkurat nå skal jeg ikke kjøre den der R-en, siden den var veldig snedig. Jeg skal bare vise at vi kan kjøre XFS Grow FS rett på filsystemet også, om det går da. For i sted når vi gjorde det, så kjørte vi den på Dave Data Data. Altså, men den kjører jo bare, begge to kjører FS Admin i bakgrunnen da. Skal vi si FS Admin? Ja, den gjør nok det i bakgrunnen, den R-klagget, den finner ut hva som er. Altså, den finner jo bare ut at den er XFS på driven, så derfor kjører den sammen sånn. Ja, men det er jo ikke alle sånt som støtter det, sånn som Resized og FS. Da tror jeg de må kjøre det rett på blokka, for eksempel, men jeg husker. Der er det i hvert fall blitt 6, ja, ikke 3, men 6. Altså. Fordi selv om det står drev data, så har vi jo vist litt begge deler, så vi har ikke prøvd denne her enda, og det går også. Og da har den også blitt 6 gig på monteringspunktet. Fint. Nå har vi tenkt å vise, eller i det og jeg, vi er ikke to stykker nå. Men vi skal da flytte data til et nytt fysisk volym for å vise hvordan vi gjør det. Da kan vi også samtidig vise et RAID 10 da, hvor vi bruker 3-8 GB diske. Så kan vi inn i hodet vårt late som det er 8 TB diske. Ja, da lager vi et som heter, da tar vi create for å lage nyttet, som er på level 10. Og vi skal ha 3 RAID devices, eller enheter, som heter på norsk. Det er ikke 2, 3 der, ja. Jeg tror jeg har fått et symbol som ikke skal være det. Det er linjeskift. Det er linjeskift, ja, det er det der. Jeg tenkte at det stemte ikke helt, skjønner du. De som klipper og limer direkte ikke skjønner noen ting. Det er ikke jeg som har gjort det. Nei, men jeg bare sier det. Nei, altså, det kan hende det er det, han ser bare sin. Du kan skrive det inn når det fungerer helt fint. Ja, ok. Man kan det, ja. Ja, vi setter... Ja, da kan vi sette inn rede. Nå bruker jeg dette. Også set. Neste heter jo AA og AB, fordi det har kommet så langt ut i... Da er det full fokus på tavla. Skal vi se. Da kjører vi på. Jep, da har vi fått et nytt error. Nå må jeg faktisk gjøre litt. Vi ser begge to. Da har vi en til på toppen. Fortsatt går fint. Ja, da bygger den opp en ny igjen her. Vi kan legge den til, tror jeg, i konfiguren vår imens. Skal vi se. Og så sjekker vi den. Ja, der ligger det nye RAID der, men fordi man kjører sånn piler så legger den til dobbelt og den, så jeg kan fjerne den ene MD0 fordi jeg helt liker CV. Vi ser om det går an. Nå tror jeg tok det for mye her. Sånn. MD1, 0 og 1, det er riktig. Du trenger ikke vente til å ta det ferdig å bygge.
Jo... Nei, PV-query trenger jeg ikke gjøre det på, det stemmer, så det kan jeg gjøre mens den holder på, ja. Det er riktig. For da har vi plutselig to fysiske volym der, og så utvider vi volymgruppa med, eller legger den til der, da, sånn at den blir utvidet med det nye. Extend data. Det er en. For da tilhører du begge de to volymgruppen data, både 1 og 0. Dataen så er jo 0, 1, og 1 er 2, eller noe sånt. Så da blir det sånn. Da må jeg ta det. Og nå er den ferdig bygd opp som et ride. Da kan vi flytte dataene fra det ende 0 ride til det ende 1 ride, som er ride 10. Da kjører man en PV null MD null til MD 1. Når det bare er to fysiske volym inne i systemet, så trenger man egentlig ikke å definere fra og til, fordi den, det er bare et sted å flytte til, men da ser man i hvert fall hva som skjer. Det er lettere å vise. Så det tar jo litt lengre tid, så da går det an å høre litt om, har noe morsomt å fortelle om, mens han holder på å flytte over. Jeg sender i hvert fall til det ride, det var et sånt ride 0, vet, altså to harddisker som gikk over en vei som gikk i ride 0, og så var det bare en harddisk som ble kjørt over, og da døde jo begge harddiskene, på en måte. Mm. Ja. Så... Jeg vet ikke helt hvor det dukket opp, jeg tenkte på den der med ketchup-vitsen, eller hva det er, egentlig, altså. Ja. Men selv om man flytter over dataene, selv da, så kan vi få tak i de der dataene, den der hei. Så vi kan fortsatt lese den der, selv om vi holder på med det. Så det viser bare hvor fleksibelt dette er. Dette er jo ikke mye som skal flyttes her da, men Roy, som skulle også egentlig ha vært her, som har vært med å lage foredraget, han fortalte om at han hadde flyttet, jeg tror det var en sånn 30-40 terra på jobb fra et sted til et annet, som tok en måned. Ja, sånn cirka en måned er omkring, men de har jo tilgang til dataen i perioden uansett, så det var ikke så feil, men det tok jo sin tid. Og hva slags har du hva han kjørte dette på? Hva slags? Hva har du hva han kjørte på dette på siden det tok en måned? På vei mellom sites eller et eller annet. Ja, kanskje det var det. Var det nullmodemkabel eller noe sånt, eller? Det var en... Nullmodemkabel? Jeg vet ikke om det var nullmodem, eller om det var... Jeg tror det var... Tredje båtmodem. Kan jo at det var via brevduer, men... Det vi gjorde det jo på en tur... Nei, på universitetet en gang, men... Det kan være ganske effektivt, da. Jeg har lest om noen som gjør et eksperiment, jeg tror det var i Israel, hvor de sendte data, og jeg vet ikke hvorfor det var i Israel, men det var der det var da, men så sendte de data fra et sted til et annet i Israel, og så sendte de samme mengden med brevduen. Brevduen kom jo fortere frem da. For det jo, var ikke vi som gjorde det på universitet med Stålmann, sitt jo? Stålmann, Alcox. Alcox, var det ikke da? Jo. Men ikke det forsøket som hun beskrev. Nei. De satte bare ping. Ja. Mm-hmm. Jaha. Mm-hmm. En ting de ikke har nevnt rundt RAID er jo problemet med diskkvalitet. Ja. For det er jo sånn at, i hvert fall tradisjonelt, så har jo RAID funnet ut at hvis det er en skrivefeil eller en lesefeil på en disk, så hiver den ut hele disken. Ja. Mm-hmm. Og hvis, eller, disken har gjennomsnittlig antall operasjoner per feil, mm. og den er ikke steget proporsjonalt med størrelsen på disken. Nei. Så si at du har en disk på 2 millioner blokker, og så får du en feil på lesning eller skriving for hver 10 millioner operasjon, så er det jo forholdsvis liten sjanse for at det skal skje når du jobber på disken og kopierer hele disken. Mm. Men hvis du har en disk på 10 millioner blokker, så er det nesten garantert at det vil skje når du prøver å lese hele disken. Så problemet du opplever med RAID er at hvis disken blir, eller disken blir for stor, så er det nesten garantert å miste neste disk hvis du mister første disken. Ja. Det er litt uheldig når man satser på redundans.
Ja, ZFS, vet jeg, de kaster ikke ut en hel disk bare fordi den ikke kan leses. Ja, de prøver flere ganger til, det er derfor jeg bruker ZFS. Ja, det, så det er farlig hvis, jeg mener jeg så i beregning for det på for lenge siden, at når disk kan passere 1,5 terabyte med de mean time between failures som var da, så er det mer enn 30% sjanse for å møste hele raidet når man møste en disk. Mm. Ja, man begynner å se blocking the back places. Så har det jo failure rate på disker også. Ja. Den har ikke steget i takt med størrelsen, så... Nei, det kan jo være greit å ha med videre, ja. Men, ja, vi skal i hvert fall gå inn nå på å... vi skal fjerne den der gamle raid, eller gammel, det er ikke så det er noen timer gammel raidet vårt. altså MD0 da, fra volumgruppa. Ja, det var den, den er jo fortsatt en del, men har jo flyttet av dataen over, for nå var den ferdig. Så da kan vi fjerne nekk fra volymgruppa. Så da må vi først redusere volymgruppa, for å fjerne... Nei, reduce er det. Med MD0, sånn at den er ute. Det kan vi jo se her nå, at den er ikke den, tilhører ikke den og volymgruppa lenger, MD0. Så kan vi bare kjøre en PV-remove. Da er den ikke en del av noe volumgruppe eller noe LVM mer. Og den er fortsatt der. Skal vi se her neste. Ja, så skal vi sjekke at den er opp. Sjekke at dette her funker. Vi skal avmontere dette datamonteringspunktet. Nå ser vi det her at den er avmontert. Nå ligger den ikke i listen av det monterte systemet lenger. Så må vi sette volumgruppa i en sånn modus hvor den ikke er aktiv. Nå får vi ikke lov til å stoppe raidet vårt. Så må vi gjøre først det. Ja. Og her. En for en, og hvis du sier nei, den skal ikke være aktiv lenger, hva er det det står for? Så nå er det ingen som er aktiv, da kan vi kjøre en rad. Stopp. Dev. MD1. Da vil den forsvinne der oppe. Det kan også stoppe det gamle raidet også, for vi skal bruke det. Da forsvant det også. Så er det en måte man kan sette sammen raid på en. Fordi det står i superblokken deres hvor de tilhører, altså på den metoden her så får man den opp igjen. Og der er det oppe og går igjen. Og så kan vi montere den data igjen. LS data. Data. Så kan vi også kjøre en sånn. Ja, jeg gjør det på den måten jeg husker å gjøre det sånn på. Man kan sjekke sånn hash-summen for eksempel på den filen som heter hei. Og så kan, har jeg den liggende her på rota også. Så da kan vi kjøre... Ja, det er ikke så lett å se det her. Det finnes en liksom mer sånn sofistikert måte å vise det på som jeg ikke er helt familiær med akkurat nå. Så da viser jeg det sånn, men man ser at de slutter på det samme her. Det er den samme, det har ikke skjedd noen endringer, selv om vi har gjort mye rart på det, så har filen... Den har avlevd alt. Den filen har avlevd alt. Den har avlevd alt. Jeg har den. Så det fungerte. Så da har vi altså vært gjennom raidets historie og de ulike variantene. Vi har vært gjennom hva raid brukes til, altså man lager opp data på det. Vi har vært innom, og det kan kanskje ikke gjenta så ofte, men en raid ikke er backup. Så man har et eget system for sånt, som vi ikke har dekket her. Så har det vært en eksempel med MD-RAID i form av RAID 1 har vært innom. Vi har vært vist RAID 5, vi har vist RAID 6 og 10. Vi har altså vist hvordan LVM kan brukes i kombinasjon med RAID. Og så har vi lagt til og fjernet fysiske volym, laget volymgruppe og logiske volym, og da har vi flyttet data fra et fysisk volym til et nytt. Så da skulle vi vært gjennom det, og så må jeg oppfordre folk hvis det ikke er å melde seg inn i NUG. Så da har jeg fått gjennom det jeg skulle vise frem. Takk for det, så er det spørsmål.
Og svar, hvis noen har noen spørsmål og svar. Kan du si litt mer om forhold til backup, eller hvis man skal kombinere med backup? Ja, det er jo litt etter hva man velger selv og backup-løsning. Det er ikke noe... Jeg vet ikke akkurat hvordan det er med LVM, men i alle fall så er det ikke noe inne i MD-ride i seg selv, som gjør at man... Det er ikke noe innebygd backup-løsning der, men man kan jo ha et eller annet som laster opp det, det som for eksempel er i skyen, for eksempel, sånne type ting, eller man kan lage ut en type, sier vi innom her. Altså, mange muligheter for det. Med backup så burde man jo ha minst tre steder da. Ja, det burde man også ha. Som vi snakket om når vi gikk gjennom dette her noen ganger, så var det også snakk om at man måtte ha helst en backup et annet sted også, men sånn generelt sett, uavhengig om man har RAID eller ikke, hvis man har, har noen minnepinner eller noen eksterne harddisker og har kopiert dataene på flere steder, så er man ofte ganske godt sikret, vil jeg påstå i mange tilfeller, men hvis du driver et firma og sånn, så bør du nok ha ordentlig backup-løsning hvor du kan gjenopprette både her og der, selvfølgelig. Det er jo greit å tenke over hva det er slags feil situasjoner man ønsker å beskytte seg mot, og det er jo ingen egentlig som har løst på backup. Nei. Alle vil ha evnen til restore. Og det er noe annet. Ja. Kan man bare med mye data du har da? Ja. Men man må bare teste om man er i stand til å tilbakeføre backupen. Ja. For det er mange som har tatt backup til blanke teiper og oppdaget 20 år senere at det var tomt. Jeg har vært borte et tilfelle. Det var min mor som jobbet med en regnskap et sted, og så tok backup til diskett. Og så syntes jeg det var litt pussy at altså, det er jo noen år siden, altså, det var ikke uvanlig å bruke disketter, men det merket at det gikk så veldig fort, og så hørte jeg ikke noen lyd fra diskettstasjonen, så heldigvis oppdaget jeg, så etter det så ble det backup da heldigvis, og jeg følte det var nesten vondt, ikke sant? Så backup er viktig, så hvis noen gjør det feil, så må man nesten si fra, eller i hvert fall fikse det, så heldigvis så ble det det, ja. Men ja, for det var det du ville fram til, var det ikke det at det viktige er at man også kan gjenopprette backup? Det er det man må teste. Ja. Det er ikke at man har tatt backup, det er uinteressant. Ja. Det er det at man kan hente den tilbake, mm, som er interessant. Det er noe jeg kan kjenne at man bekymrer meg for. Ja, Martin. Skal vi gå videre? Ja, Jesus var bra. Ja, takk. Hvis det ikke er noen flere spørsmål, så er jeg enig at vi kan gå videre, men hvis det er noen som lurer på noe mer, så kan vi ta det først, tenker jeg. Ting som er verdt å merke seg er jo at de filsystemene du har nevnt og hatt som eksempel her, de beskytter jo kun mot inkonsistente metadata og ikke datatap. Mm-hmm. Sånn at hvis kosmisk stråling flipper bitt på disken din, så, og det er et reelt problem nå med ja, de disken vi har, så får du det ikke med deg. Filsystemet FSEK kommer ikke til å oppdage det. Nei, ok. Men på Linux-siden så er det bare ButtonFS og ZFS som oppdager det. Så hvis du er redd for dataene dine, så holder vi ikke med XFS og X4. Da er det ButtonFS her, hva? BTRFS og ZFS. Og ZFS som er listet opp her. Ja. For de sjekker du med hver blokk, og rekkefølgen på blokker, og ja. En artikkel fra nettet på, jeg husker ikke om det var Google som hadde sett på statistikk over hvordan ting feiler på diska. Det er svært mange interessante feilsituasjoner som ikke oppdages av XFS og X4. Er det flere spørsmål? Testen er BTRFS også, neste gang du skal ha. Det er kanskje det det har vært med en annen gang. Men jeg tenkte på kanskje kjøre noe med ZFS, mener jeg husker det dere snakket om, ja. Tingen er at BTFS har hatt en del voksensmerter. Men det går i riktig retning, for det er store aktører som står bak. Og ZFS har lisenskompleksitet. Så det er da ulempene med de da. Men for eksempel Fedora Linux og SUSE har default BetterFS som filsystem hvis du ikke velger noe annet i dag. Flere og flere distribusjoner kommer med det. Ok. Men de har vel fortsatt ikke løst at BetterFS eksploderer hvis du går fri for plass? Nei, det stemmer.
Ja, det godt mulig. Og så også det raid, ja, raid 500, er det der? Ja, det tror jeg ikke fullt så ille som når det kommer til. Du må aldri, aldri, aldri gå fri for plass med bøtre NS. Du får ikke slettet igjen. Det bare kaboom. Aldri, aldri, aldri gå fri for plass med bøtre NS. Nei, jeg har ikke... Ikke prøv. Det er bare å si ja takk til depressive reaksjoner. jeg tror, så vidt jeg husker, så er ikke Betterfest en del av Red Hat sine kommersielle produkter. Jo, det er mulig å ta det opp, jo. Er det det nå? Ja. Det er bare å... Du kan velge ikke det. Jeg tror det var tech-prøver. Jeg tror ikke det... Men du kan velge installasjonen. Ja. Jeg tror det var, ja. Men jeg husker ikke... Men jeg tror ikke du får support på det. Nei, ja, det er super antikk. Kommersielle produkter, for det er support som er produkter. Ja, ok. Skal vi si tusen takk, Malin. Fantastisk. Kjempeinnsats. Vi har tatt opp dette på video. Vi ber folk som ikke har meldt seg inn, å melde seg inn nå, selvfølgelig. Og nå legger vi dette ut på YouTube. Vi driver og prøver litt sånne nye måter å ta på, så det blir litt enklere, så vi får nådd ut til 200 til som lytter på deres hyggelige spørsmål. Så tusen takk, og så blir det litt kos og hygg etterpå, tenker jeg. Ja, så vi prøver her på huset først, og hvis ikke så kan vi også gå på noe, det er jo masse restauranter i nærheten her. Men vi kan jo prøve det nærmeste først.